startet på frivilligheten? Hva som skjer nå? Nei, nå har vi startet arbeidet med å bygge et lite flomvern imot bygningen langs parken mot Strandefjorden. Strandefjorden er stipulert til å stige opp til 2,5 meter over øverste regulerte vannstand, og det vil si at den kommer betydelig høyere enn det vi ser nå. Han jo allerede inn på plen for min, men han blir jo betydelig høyere. Så vi har et lite håp om at den ikke blir skjeve så stor, og da håper vi at et lite flomvern på nokre centimeter skal være bidra til at det vatten ikke kommer inn I kjelleratten, blant annet på Scandic og på rådhuset og på de andre bygningene bortover et parken. Du sa I går at du kunne risikere at vannet stod en halv meter over gulvet her. Har du hørt noen endringer fra... Nei, ikke fått noen endringer på det, nei. Så det et scenario, det, ja. Nå regner du flomtoppen på den? Det antyder allerede I morgen, men nå synes vi da at fjorden stiger saktere enn den gjorde til dels I går, så dette vet vi ikke, men erfaringsmessig så går det jo gjennom noen dager før den høyeste toppen nås I en slik fjord på Strandefjorden, så... Det vil nok kanskje gå et par dager før du ser flomtoppen. Dette blir jo tipping fra min side, men jeg tror det kanskje det. Du har noen tusen deltidsbeboere I kommunen og I hytteområdene. Har du noen meldinger derfra, hvordan det står til deg? Ikke fått noen meldinger derifra. Jeg tror det har gått stort sett greit. Det hytteområdet uten vårt, der ligger jo for så vidt ganske høyt I terrenget. Det jo nede I Dalbøta, langs nederst I dagskiden, at vi har utfordringer. Det største utfordringer. Det klart det kan være enkelte stengte veier, der det tilpasset stikker enn og så videre, men man har ikke fått melding om at det noe som står fast, enn innesperret på noen måte. Det har vi ikke fått melding om.